Ja, god morgen alle sammen. Nå jeg på vei inn i Magic Kingdom. Det klokka litt over ni. Det fryktelig mye folk her. Og det forferdelig varmt i dag. Jeg hadde egentlig tenkt å komme på frokost her i dag. Jeg hadde bestilt bord på Dear Guest-restauranten. Men jeg snart nå en time forsinket. På grunn av litt somling på morgenen. Men jeg har i hvert fall tenkt at jeg skal prøve å komme meg inn på Beer Guest allikevel, selv om reservasjonen utløpt. Jeg ser at det fortsatt dogger en del i bildet hos dere, men forhåpentligvis så gir det seg snart. Det smarteste var kanskje ikke å legge kamerabaggen ved siden av tre uåpna iskalde brusbokser. Jeg har egentlig ikke lagt noen annen plan for dagen enn de tre falskassene som jeg har. Så det står litt mellom å enten være her utover dagen, eller å reise over i badeparken Blizzard Beach. Jeg tror egentlig det heller mot nummer to, rett og slett fordi at her kommer det til å bli som en... Som å være inne i en kakelom. Ja, det forferdelig at det dogger på dette kameraet, men sånn er det bare. Jeg går rett bak en gjeng som tror de eier hele gata her. Amerikaneren har god tid, som det heter. Måtte vært her før, har årsfolk og greier. Jeg veldig spent på om dette funker, altså, fordi her har egentlig 180 dagers forhåndsreservasjon. Klarte jeg faktisk å få bruke reservasjonen likevel. Så nå er det bare å prøve å finne et bord. Så er det veldig lett å bestille mat her da. Du bestiller i kassa, og så får du en lapp som du legger på bordet, og så er det bare å sitte og vente på at maten kommer. Kommer de ut med en tralle, og så vet de akkurat hva du skal ha. Ser det i hvert fall ut som kamera, og så begynner å tørke litt. Nå jeg sulten, så er det på tide å få noe mat, så da ses vi litt senere. Da frokosten på Your Guest ferdig. Så da skal jeg bevege meg videre mot det første fastpasse, Splash Mountain. Det har sine fordeler dette med fastpass, altså. Det er helt sikkert. Akkurat nå så tror jeg det var 65 minutters ventetid, og det er egentlig ganske lite til å være Splash Mountain. Jeg gleder meg. Dette blir moro. Nei, der har du meg jo. Nei, her skal den ikke gå noen steder. I mitt hodet så er denne her en av de viktigste attraksjonene å få med seg. Så sant det er bra vær da. Like this? Declare, man, this is my last.
er våt, jo. Ikke bare litt heller, det ble frisk, ass. Da er vi i Pirates of the Caribbean. Jeg har tenkt å holde kjeft under hele turen, så at jeg ikke ødelegger moroa for dere. Yes, nå kjører vi! Det var Pirates of the Caribbean, det. Nå er det en times tid til jeg skal ha plass på Big Thunder Mountain. Ja, nå nærmer det seg min tur. Da er vi ombord! Nå får vi se hva vi gjør. Vi skal jo over i Blizzard Beach etter hvert, så kanskje jeg beveger meg dit nå. Det ble litt endring i planen i dag. Jeg hadde egentlig tenkt at jeg skulle reise til Blizzard Beach. Men jeg har drøyd i det lengste, fordi det ser ut som den der tordenbygen kommer. Og så var jeg inne på Apple sin egen vær-app nå, og det ser dårlig ut. Så da tror jeg at jeg skal fortsette å bruke litt mer tid her i Magic Kingdom. Da ble det en tur med Ole Brom i dag, da. I stedet for Blizzard Beach. Nå blir Ole Brom. Det blir tidlig kvelden i dag. Jeg er invitert på et on-site treningsopplegg i regi av Disney. Og skal være med på det både i morgen og torsdag. Så det gleder jeg meg veldig til.
så lurer på hvorfor jeg inviterte det, så er det fordi at jeg nylig utdannet Disney Travel Agent. Det vil si at jeg reiseagent. Jeg skal få opplæring og omvisning på området. I tillegg så skal vi ha litt presentasjoner fra de andre reiseagentene. Jeg skal også bidra i morgen, så jeg gleder meg til det, men jeg gruer meg litt også. Jeg har aldri stått foran så mange mennesker og snakket på engelsk. Så det kan bli spennende. Så det blir ikke så veldig sent i kveld. Jeg nødt til å komme meg tilbake på hotellet og så prøve å få lagt meg tidlig. Og i tillegg se gjennom manns litt og øve litt, rett og slett. Da går vi faktisk gjennom slottet her i Magic Kingdom. Som dere ser på veggen så jo dette historien til Askepott. Alt laget i mosaikk. Det utrolig... Det jo utrolig for seg gjort. Det utrolig lekkert, altså. Kanskje ikke det var så dumt å bli værende, da. Jeg hadde ikke tenkt på det at nå går jeg jo faktisk nesten rett ut i paraden. Det fett så mye folk. Kommer rundt og selger is og greier. Jeg blir faktisk værende. Det 5 minutter til paraden begynner, så... Men da ses vi jo når paraden starter. Ja, da blir det spennende, da. Det blir noe parade i det hele tatt, for at nå både lyner og torner er borte. Og det de pleier å gjøre da, rett og slett å kutte ned paraden. Enten så bare dropper de paraden, eller så kutter de ut vognene, da, er vel plutselig. Det spørs det om ikke hele dagen min blir litt annerledes enn jeg hadde håpet på, altså. Ikke Blizzard Beach, og ikke for paraden heller. Det blir spennende å se. Jeg kjøpte meg en Mickey Mouse is. Første på denne turen, men absolutt ikke den siste. Den veldig god. Hvis du liker Royal fra Diplom, så denne enda bedre. Ja, det begynner å regne litt, så løper den som gærne. Jeg tror du kan se at det regner ganske heftig her nå. Og det kommer det sikkert til å gjøre i en halvtime tid, kanskje. Men jeg føler at det tørreste sted å stå nå, det faktisk foran den søppelbøtta her. Den er ikke gud. Åh, bak den søppelkassa her, og setter meg sånn. Det blir sånn halvveis tørr. Ja, nå kan dere se at det sprutregner der. Det folk tar sjanser. Uten vernesko. Det ikke så ofte jeg gjør. Sitte bak en søppelbøtte faktisk, for å holde mye for å regne. Der ja, det kontrollvær også. Det noen gang jeg føler at lyn eller tornevær raper, og så kommer vannet. Jeg filmer med actionkamera, forresten. Så det er grunnen til. Nå nytter det ikke å stå bak her lenger heller. Nå blir det frissevått. Men det er ikke det viser å flette seg heller, for da blir det enda våtere. Sitte fast her, jeg, som det heter. Da ble jeg. Nå blir jeg våt, så nå blir jeg helt søkk gjennomvått, tror jeg. Nå er jeg ferdig, nå er jeg ikke moro lenger. Ja, jeg fikk jo bada da, i hvert fall. Sånn ser søppelkassene ut i Magic Kingdom, forresten. Ja, poncho er noe dritt, som det heter. Så jeg er smart etterpå. Se når jeg er bak med andre folk. Nei, jeg har ikke det heller, jo. Jeg er våt på beina også. Hittig grafken. Åh, der var det fullt. Der var det fullt. Det var jo bare dritig. Åh. Da ble det flom, jeg gitt. Da får det vasser i vann. Da ble det litt sånn deilig våt, jeg også. Nei, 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 det er ikke over. Lang fra over. Ja, det fortsetter og fortsetter og fortsetter og fortsetter.
forlatt Magic Kingdom. Lurer fortsatt på om jeg kanskje skal ta bussen bort til Blizzard Beach. Jeg er jo oppe til klokka 8 i kveld, så sånn været holder seg, så har jeg lyst til å bade mer, selv om jeg egentlig er klissevåt helt inn til beinene.